Velkommen til Jomfruland nasjonalpark. Nå er vi i en blå nasjonalpark. Det betyr at det aller meste er under vann. Men det finnes også noen naturlige miljøer over vann. Her er rullesteinstrender du neppe har sett maken til. Gamle, grove og hule eiker. Lange sandstrender. Og tepper med hvitveis. Gamle steingjerder. Og gamle trær. Trivelige stier der du kan drømme deg bort. Små løver i sand. Og mye mer. Men det aller meste befinner seg altså under vann. Bli med og se! Det meste av nasjonalparken er under vann. Men det som finnes over vann, litt i overkant av 2%, består av mange ulike naturtyper som huser et rikt artsmangfold i norsk sammenheng. Sjø er så mye mer enn blått hav og bølger. Dybde, strømforhold og lystilgang kan være avgjørende for hvilke arter som trives hvor. Den som fisker vet at ulike fiskearter trives best i ulike dyp og i ulike miljøer. Torsken trives i dypet, mens makrellen svømmer i stim i overflata. Leppefisker, som blåstål, beiter i tareskogen langs land. Havbunnen kan bestå av mange ulike leveområder. I den ytre delen av nasjonalparken er det store tareskoger. De er viktige for kystøkosystemet, og er grunnlaget for fisk og skalldyr som vi høster av. De er også viktige leveområder for sjøfugl og sel. Tareskogene i nasjonalparken kan produsere så mye som 60 000 tonn plantemateriale i året. Mye tare slites løs og driver ut i dypet, eller inn på strendene. I dypet gir taren grunnlag for rekefiske. Tareplantene er festet i rullesteinene. Og steinene er skjulested for dyr som hummer og krabbe. På strendene finner fuglene gourmetmat som krepsdyr og fluelarver i tangvollene. Før kunstgjødselen kom, var det vanlig å bruke tang og tare til gjødsel i jordbruket. Edeløvskogen på Jomfruland har store naturverdier. Og her, i de sentrale delene av øya, så er det eikehagemarker. Og det er i disse åpne eikeskogene at vårens vakreste eventyr skjer. Nemlig hvitveisblomstringa. Hasseleik edeløvskog er den vanligste skogtypen. Den har stor variasjon i treslag. I disse skogene vokser frittstående eikekjemper med vide kroner og stammer med diameter på opp mot 1 meter. I skogene her så møtes jo kultur og natur. Skogene her er påvirket av menneskelig bruk, men vi finner også naturskogspreg. Sånn som for eksempel disse gamle, grove og døende trærne. Det er levesteder veldig viktig for de sjeldne billeartene, og veldig mange andre småkryp og sopp som trives i den type trær. Og det er dette som gir viktige levesteder for skogens arter. I fuktige partier finnes andre skogtyper. Noen har de vanlige treslagene or og ask, mens andre steder har fuktige sumpskoger med svart or. I nærheten av Øytangen gård finner vi de særegne hasselskogene. Flere steder på øya vokser det krattvegetasjon, med rosebusker av flere slag. Disse tornekratta får vokse i fred fra sultne beitedyr. De ugjødsla naturbeitemarkene huser et stort mangfold av sjeldne beitemarksopp, blomsterplanter og insektfauna. På Stråholmen er det fuktige engtyper med overgang mot strandeng. Noe som også finnes ved kråka og saltstein på Jomfruland. Nordvest og sør på Stråholmen
er havstrandvegetasjonen dominert av økosystemer, som består av tang og tare som har drevet opp på land, og som har blitt til store hever. Disse tanghaugene er egne økosystemer, som kalles driftevoller. På driftevollene på Stråholmen vokser store bestander av den lysegrønne, kjøttfulle strandkålen. På en del holmer er det strandenger og strandsumper. I tillegg finnes enkelte steder med sand- og grusstrand, blant annet på Lille Danmark. Det er strandbassenger, tette forsenkninger i fjell med innslag av saltvann på blant annet Fengesholmen, Stråholmen, Vestre Saltstein og på Stangnes. Tårnkjenna på Jomfruland er næringsfattig og har svartor sumpskog på begge sider. For noen år siden ble kjernet restaurert fordi det var i ferd med å gro igjen. Men kjernet er grunt og frodig, og om sommeren vokser nøkkerosene fortsatt tett i tett. Mange kjenner kanskje til verket Nøkken, som ble malt av Theodor Kittelsen. Det er ifølge enkelte kilder her dette bildet ble malt. Jomfruland har kanskje de fineste skogshagemarkene i kyststrøk i landet. Skogshagemarkene på Jomfruland er viktig for ved- og marklevende sopp, og den gamle eik, hasselskogen og eikekjempene er levesteder for mange billearter. I krattvegetasjonen finner fugler nøtter og bær. Som en brem ut mot Skagerrak ligger Jomfruland lang og smal. Landskapet på Jomfruland er særpreget og sjeldent. På utsida er det rullesteiner og strandvoller. På innsida er det lange sandstrender. På den midtre delen av den lange, smale øya er det skog med en fyrstasjon. På Lesia, altså på innsiden av Jomfruland, drives det jordbruk. Her finner vi gårdstun og mange brygger. Tre områder har spesielt stor landskapsverdi. Det er Øytangen i nord, Saltstein på utsida av øya, og Skadden på sørenden. Sandkystvegetasjonen på Jomfruland har nasjonal verdi, og sandterrengene er de største i Norge. På Stråholmen er det havstrandenger, tang- og tarevoller og brakkvannstammer. Stråholmen er Jomfrulands nabo i øst. Om Jomfruland er lang, smal og til dels skogkledd, er det andre karakterer som preger den langt mindre naboen. Naturkvalitetene er likevel mange også på denne øya. Sandstrender og steinete strender, tangboller og våtmarker, blomstrende naturenger og beitede grassmarker, busker og kratt, artskilte treklynger og glattskurte svaberg preger øya. To delområder har spesielt stor landskapsverdi. Tunet med moloen og beitene mellom tunet og Nordre Hue. Steingjerdene på begge øyer deler inn arealene og gir landskapet særpreg. Stangnes friområde på fastlandet og de mange holmene i nasjonalparken er eksponert mot havet og formet av havet. Her er det blankskurte svaberg og lav vegetasjon. Raet er lettest synlig i de åpne områdene med rullestein på utsida av Jomfruland, på søndre del av Stråholmen, på Lille Danmark og Dynga. Kan du lese landskapet, kan du bli ført flere tusen år tilbake i tid. Raet, eller Jomfrulandsryggen som de kaller det lokalt, går over og under vann i hele nasjonalparkens lengde. Denne endemorena blei laget under siste istid, og det er den lengste åpne rullesteinstranda ved Skagerrak.
Fra nasjonalparken skråner sjøbunnen ned til ca. 200 meters dyp, før den brått går ned i Norskerenna ved 350-450 meters dyp. Norskerenna går rundt kysten av Sør-Norge. De største bløtbunnsområdene er på innsida av Jomfruland. De kan se livløse ut, men dyrelivet som lever nedgravd her er viktig for fugler og krepsdyr og fisk som finner mat der. Banker med skjellsand er blitt til ved at rester fra dyr med skall samlet seg i noen områder. Skjellsandbankene er gyte- og oppvekstområder for fisk, og blir brukt av blant annet hummer ved skallskifte og paring. Det finnes grønne, duvende gressenger under vann. Sjøgresset som danner disse engene i grunne bløtbunnsområder i havet, de heter ålegress. Og det er populære levesteder for mange dyr i havet. Ålegresset er en nøkkelart. Det betyr at den betyr mye for mange andre arter i økosystemet. Ålegressenga kalles ofte for kysttorskens barnehage. Andre innbyggere i ålegressenga er snegler, muslinger og krepsdyr. Ålegress er en av svært få blomsterplanter som er tilpasset et liv i saltvann. Visste du forresten at det finnes villepler i Norge, og at Jomfruland har en av Norges største bestander av villepler? Forskere fra Norsk Genressurssenter er svært interessert i disse jomfrulandseplene. Det er opprettet bevaringsområde for villepler på Jomfruland. Men du visste kanskje ikke at det finnes løver i nasjonalparken vår. De er glupske og farlige. Særlig hvis du er en liten maur. Den løva jeg snakker om er en sjelden insektsart som heter strandmaurløve. Og larvene til strandmaurløven, de graver seg hull i den løse sanda og sitter og venter tålmodig nedi her til det kommer en maur forbi og lander nedi her. Da er den dødsdømt. Sånn, her har vi en løvsanger. Her har vi en løvsanger. Det er Norges vanligste fugl. Nå skal jeg sette en ring på den. Vi merker for Stavanger Museum. Og som man ser, så er man ikke borti beinet med tang i det hele tatt. Og nå går ringen lett og ledig på fuglen, og nå sitter den perfekt. Så skal jeg måle vingen på den for å finne ut om det er en han eller hun. Og det var ringmerkingsprosessen, så nå kan jeg slippe fuglen. Ha det bra!